dere fornøyd så langt da? Ikke særlig, nei, skjønner jeg. Vi kan prøve å være ordentlig god vi nå. Det er sånne veldig pene folk her i kofte. Jeg vet ikke, gikk dere på skolen i kofte, dere jo? Ja, det var vanlig. Nei, litt uvanlig i Trondheim da. Det var det. Men herlighet, har det noe å si? Da har dere gått på skolen alle sammen? Noen er ok. Det er noen som er for små, kanskje? Så det blir sånn som dette her når du er 10 år siden du var ferdig på skolen. Så blir det sånn som dette her. Skal vi telle opp da? Scenershow. Nå begynner jeg å ta av seg klærne allerede. Vi skal jo ikke spille dere, vil du være med meg hjemme i natt, vi? Den er spilt. Men vi kan gjerne invitere dere også, for dere skulle jo egentlig ha vært med i koret, synes jeg. Dere ser ut som korsanger av hele gjengen, bortsett fra at dere har sett. Og nå kan dere kanskje ha lyst til å bli med oss og synge litt på fransk. Jeg vet jo, dere er jo sånn, dere snakker jo fransk. Vous parlez français, tout le monde, ici, non? Oui, oui, bien sûr. Tout le monde parle français. Det er veldig enkel fransk vi skal synge nå. Ja, denne fransk vi snakker nå, kan dere forstå? Den fransk her? Ja. Ja, det er veldig enkel fransk. Starter med U, fortsetter med La. Og så kommer la. Og det blir fransk. Olala. Ikke sant? En liten applaus der for Kora og meg som snakker fransk og synger på norsk.
Og snill at jeg har skjønt at det best at jeg hjemme. Derfor har vi overlagt liksom rosinen i pølsen. Da koret for seg selv. Og fremfører et verk de skrev her på hytta i helgen. Som ble veldig fint.
Lykke til da, gutter og jenter. Ses vi på banketten. Ha det til lenge da. You're gone.